Vi sjokkerte fotball-Europa ved å vinne 3-1 over Fenerbahçe i Istanbul i vår første kamp i gruppespillet Europa League. Nå venter et annet storlag i Europa, Ajax fra Nederland. Også denne gang så er det gjestene som er favoritter, det vil si Ajax. Velkommen til MFK-studio. Og Erling, du er kanskje ikke uenig, Ajax er favoritten torsdag. Ja, det er jo ikke unormalt at i hvert fall de rundt oss tror det. Mens vi har jo bestandig klokketro på det vi holder på med. Så vi ønsker å ha et likedan utgangspunkt som vi hadde når vi dro ned til Fenerbahçe, som du sier. Offensiv i hodene våre, og vi ønsker å vinne her hjemme. Ja, for den unike fotballopplevelsen som vi hadde i Istanbul, hvordan greier vi å dra med oss noe av dette inn i den kampen på torsdag? Nei, altså, nå har vi jo gjennom kampene som har gått, i hvert fall de to siste da, i serien, så vil jeg jo si at vi har kommet oss voldsomt i angrepsposisjon igjen, for det er jo to prestasjoner som ikke vi har vært 100% fornøyd med, selv om det har vært mye positivt i enkeltomganger og sånne ting. Så vi er i skikkelig angrepsmodus, og i morgen skal vi ha 90 gode gjennomførte minutt. Ja, er det slik at når vi har hatt noen like halvgode kamper mellom Istanbul og Ajax-kampen torsdag, at det på en måte er skjerpende og ikke, skal vi si, skaper usikkerhet? Nei, det er for oss skjerpende. Vi skal ut der og være med fra første spark i morgen, så for oss er det skjerpende og ingenting annet. Nederlandsk fotball og Molde har hatt faktisk en del til felles de siste årene. Vi har levert en del spillere til nederlandske klubber, og vi har faktisk hatt en nederlandsk trener. En av de som har spilt i Nederland er vår superveteran Daniel Berg Hestad. Daniels onkel Harry Hestad spilte i nederlandske Den Haag fra 70 til 72. Nederlandske Hubert Ryggrok var hovedtrener i Molde fra 77 til 79. Thor Fugleseth spilte i Den Haag fra 73 til 74, og Daniel Berg Hestad selv var i Heerenveen fra 2003 til 2005, hvor også Magnus Wolf Eikrem var i 2013 til 2014. Hvordan var det så for moldenseren Daniel Berg Hestad å spille fotball i Nederland? Ja, det var kjekt. Det er mye gode fotballspillere. Veldig mye tanker om offensivt spill, teknisk gode individualister og et spennende land for fotballen. Ja, det var artig tid. Ja, nederlandsk fotball hadde kanskje storhetstida si med Johan Cruyff, men hvordan mener du nivået ligger nå? Ja, de har vært gode i mange år. 90-tallet var de veldig gode, også Champions League, og vant jo også den. Jeg tror kanskje de er litt svakere nå enn de har vært for en del år siden. Det tror jeg nok. Og Ajax, som vi skal møte, de er jo en talentfabrikk uten like. Og de har veldig mye unge spillere og satser, og sier de har satset på det, og det gjør de også. Så de har mye ungdommer, mye talentfulle spillere som er fantastiske journalister, men som kanskje sliter litt i organisering og samhandling, får vi håpe da. Så jeg tror vi har en sjanse. Ja, og du har jo møtt Ajax en del ganger tidligere. Hvordan har du spesielle minner knyttet til det? Ja, det har jeg. Jeg spilte hjemmekamp mot Ajax. Det er alltid spesielt for hollandske klubber å spille mot storklubbene. Vi var en klubb som lå mellom fjerde og sjette plass, og vi møtte dem hjemme, og da slo vi dem. Så det, jeg har en del minner fra det, og så tapte vi på bortebane, da, men jeg har altså spilt der, så det er absolutt muligheter. Ja, og vi kommer jo litt overraskende på Fenerbahçe. Hvordan tror du nederlenderne har forberedt seg til kamp, og hvordan tror du de anser Molde å være som lag? De har nok fått med seg resultatet vårt mot tyrkerne. Jeg tror ikke de kommer til å undervurdere oss i det hele tatt. Jeg tror de er sultne, og de har kommet fra ett poeng hjem mot Celtic, og de vil nok vinne her og være offensiv, så vi må spille opp med vårt beste for å slå dem, det er ingen tvil om, men det har vi gjort før i Europa, det kan vi gjøre igjen. Ja, hvordan tenker du kampen blir? Nei, det er vanskelig å si, de liker å presse høyt og sånne ting, men også så er de veldig. Og hollandsk fotball spesielt generelt er veldig ballbesittende. De vil trille ball frem og tilbake, korte passninger, vente på den rette åpningen og sånne ting.
Jeg tror de kommer til å ha mer ball enn oss. Så får vi se om vi greier å flytte beina raskt nok til å få alle de brudda som vi har lyst på. Ja, nederlandsk fotball, det er litt ekstra sus over det Cruyff-finta, og det ja, for oss som er litt oppi åra, vi husker Ajax, vi husker nederlandsk totalfotball. Riktig. Ja, det er jo ikke mye yngre, vet du. Neida, det er klart at det, de har hatt en innflytelse på europeisk fotball. Om enn kanskje begynner det å bli noen år siden at de har vært helt der oppe med klubblagene sine, selv om PSV er vel med i Champions League og gjør det godt der så langt. Ajax er jo det er jo et navn som klinger godt. Det er en klubb alle har hørt om. Kanskje ikke har et forhold til, men i hvert fall hørt om. Så det gjør jo det at det blir interessant for dem rundt oss også. Og med det så håper vi jo at de møter opp i morgen og skape en skikkelig stemning på tribunene, for det trenger vi. Ja, og du har jo hatt folk til å se Ajax i aksjon i Nederland nå i det siste, og hva er det det forteller om Ajax sin styrke? Godt fotballag, som bruker kantene sine veldig mye. Ballsikkert, det varieres mellom høyt og lavt press, de varierer mellom å være ballbesittende og være direkte. Så det er et godt fotballag vi møter i morgen. Og så er det slik at vi har spilt litt ulikt, kanskje vi også fra kamp til kamp. Og i Istanbul så hadde vi stor suksess med å ha en mann som var på topp og fem litt lenger tilbake på banen. Er det noe slitt vi kommer til å se på torsdag? Ja, nå holder vi på å gjøre siste, legge siste hånda på planverket vårt. Så vi skal i hvert fall være kjempegodt forberedt, det skal vi være. Ajax spilte uavgjort mot Celtic i sin første kamp i gruppespillet, og hvordan ser du på styrkeforholdet nå mellom disse fire lagene i vår gruppe? Jeg tror altså, utgangspunktet til alle de involverte partene når trekningen kom, så tror jeg det at de så på oss som en underdog i dette der, et lag de måtte slå for å nå målene sine. Jeg tror nok det at vi får se et Ajax i morgen som er godt forberedt på hva som møter dem. Jeg tror nok det at det kommer til å bli en ganske jevn gruppe dette her. Jeg tror det kommer til å bli jevnt helt inn i kamp om de to første plassene, uansett resultat i morgen. Så jeg tror det kommer til å bli en spennende gruppe utover høsten. Mathias Moström spilte og ble skadet mot Stabæk. Hva er hans situasjon før Ajax-kampen? Det har vært positivt så langt. Så jeg har god tro på det at vi skal stille et sterkest mulig lag i morgen. Ja, Moi Lunussi fikk jo et rødt kort i Istanbul, og han må stå over. Det er slik at du nå må begynne å søke etter ulike alternativer. Nei, altså, men Moi er jo en dyktig fotballspiller med spesielle ferdigheter. Så det er klart vi har gode spillere som kommer til å komme inn der og erstatte han. Og så får de bidra med det som er sine sterke sider. For det å kopiere Moi er ikke poenget. Det er å bringe inn ferdighetene til den som får den plassen. Det har vært et knallhardt kampprogram nå de siste par ukene, men en høstkveld på Aker stadion med Ajax som motstander og flomlys og fullpakke, det må jo gi masse energi inn i spillergruppa. Ingenting bedre enn det. Altså, jeg har jo sagt det mange ganger, og dette her er det alle ønsker som holder på med fotball på det nivået her. Det er å delta i den type turneringer, så dette her det er noe spillere, trenere, klubb, publikum gleder seg jævlig mye til. Molde greide det utrolige i Istanbul, så det umulige er fortsatt mulig, også mot Ajax på Aker stadion torsdag. Kjøp en billett, kom på kampen. Dette blir en unik forestilling. Velkommen.